Heat nummer 32 er i gang. Da har vi Marius Westeng og to ganger Harbo. Og det er Marius Westeng som tar føringen foran Arne Harbo og Espen Harbo rett bak der. Og det er tett mellom de to første, det er Marius Westeng. Arne Harbo har los på der, mens Espen Harbo har sluppet litt grann. Men de to i tet, det er Marius fremdeles foran Arne Harbo. Det er Arne Harbo ligger på hjulet til Marius her nå. Skal vi se om det holder helt inn. Ja, strekker det seg litt grann. Marius Westeng går inn og tar nok en hit seier foran Arne Harbo.